Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal jeg fortelle dere om en bok jeg har lest. Det er den boka her. Det er Kaos hos Daisy av Jill Mansell. Jeg kjøpte den boka her på Fretex til, jeg tror den kostet 29 kroner eller noe sånt. Jeg skal ærlig innrømme at det her var en bok det tok meg lang tid å komme inn i. Boka er på 542 sider. Det tok lang tid før jeg klarte liksom å komme meg inn i historien. Det tok kanskje 300 sider før jeg liksom følte at det kom til et punkt hvor jeg syntes det var spennende da, å lese videre. At ikke jeg bare leste for å lese. Så det var, boka hadde en veldig treig start, synes jeg. Men så fort han på en måte kom dit at han... at jeg syntes det var interessant, så ble det veldig interessant, og jeg sitter igjen med et veldig positivt inntrykk av boka. Jeg synes boka er veldig fin. Hovedkarakteren i boka er Daisy, og jeg kjente meg veldig, veldig igjen i Daisy. Jeg føler at hvis den boka her skulle blitt laget film, hvis den her skulle blitt om til film, så ville jeg gjerne spilt Daisy. For jeg likte hun veldig, veldig godt. En annen karakter jeg likte veldig godt er karakteren Josh. Han synes jeg virka veldig sånn... jeg likte den kjempefort. Så fort han kom inn, så likte jeg den med en gang. Og jeg bare... jeg likte liksom historien hans i boka. Jeg likte historien til de to sammen og sånne ting. En karakter jeg var mindre... eller var litt usikker på, var karakterene Dev og Tara. Det er også to karakterer som har ganske mye, eller ganske mye historie i boka. Men det var to karakterer som jeg på en måte ikke falt for helt før på slutten, egentlig. Men, altså, sånn er det gjerne. Du finner de karakterene du liker, den finner du, og så tar det kanskje lengre tid å begynne å like andre karakterer. Det var noen karakterer i boka jeg ikke likte det helt tatt, og så var det noen som jeg på en måte... følte at var veldig sånn reserve på en måte, at, fordi at du følte ganske mange historier og, i løpet av boka, og jeg tror det var det som gjorde at jeg syntes det var litt vanskelig å komme inn i boka, fordi det var ganske, det var ikke alltid like klart når det gikk over til en annen sin storyline, da, for å kalle det, og det synes jeg var litt vanskelig. Fordi det var ikke alltid det hoppet med kapitlene. Det var plutselig, altså du leste en side, og så plutselig på neste side så var det liksom, så var du over på synsvinkelen til en annen, eller ikke synsvinkelen, men du var plutselig da over historien til noen andre igjen. Så det hoppet veldig frem og tilbake. Noe som jeg synes var litt vanskelig å henge med på innimellom, men samtidig så synes jeg det er veldig greit når bøker har flere personer å følge, i hvert fall i sånne bøker som det her, og det er jo, altså det er jo en romantisk, jeg vet ikke om jeg vil kalle det romantisk komedie, men det er jo en romantisk bok, det er jo en romance type sjanger, og da synes jeg det er greit at det er litt mer som skjer rundt flere personer, for hvis det skulle bare vært om Daisy, som da er hovedkarakteren, så tror jeg det kunne blitt en veldig langdratt bok og vært enda vanskeligere å følge med. Men helt altså, jeg skal innrømme at jeg trodde ikke jeg kom til å like boka, fordi det virket som boka kom til å ta en vending som ikke jeg hadde vært komfortabel med, eller komfortabel, men som ikke jeg hadde likt da. Og det synes jeg var litt sånn, jeg lå liksom og håpet hele meg at de jeg ville at skulle ende opp sammen, endte opp sammen, og at på en måte de karakterene, altså i hvert fall Daisy da, at hun fikk sin happy ending, fordi at hun var, jeg ble så glad i hun. Og det var, boka endte veldig, veldig bra, for, i mitt synspunkt i hvert fall. Folk endte opp med de de skulle ende opp med, og sånne ting. Og det synes jeg er veldig positivt, for da sitter jeg med en veldig positiv følelse av boka i hvert fall. Jeg har lest den her på en norsk. Jeg skulle vel helst kanskje ha lest den på engelsk, men det er bare mest fordi jeg synes det er morsomst å lese engelske bøker. Men det er i hvert fall en utrolig fin bok, og jeg kan jo på en måte, jeg kan lese hva som står bak her om hva det handler om. Det står her, Daisy McLean driver et lite land,
lite landsens hotell sammen med sin eksentriske far Hector. Da hun får vite at ekskjæresten til stuepiggen Tara skal feire bryllup hos dem, er hun ikke bekymret. For Tara har sverget å holde seg langt unna brudgommen, men det viser seg å være lettere sagt enn gjort. Straks Dominic oppdager Tara, er skaden skjedd. Glemt av bryllupet og glemt av alle løfter. Og Daisy står igjen med brudens hysteriske søster, en rasende og kjekk forlover og en far som sjarmerer alle damene i senk, bruden inkludert. Skandalen blir avverget i siste sekund, men hendelsen får etterspill. Midt i kaoset dukker det opp en ung fyr som ser ut som prins William og hevder at han har noe uoppgjort med Daisy. Jeg føler at det her, altså, på en måte så synes jeg det her er helt feil måte å beskrive boka på. Fordi det som står bakpå, det er kanskje, ja, det er kanskje den 101. siden eller noe sånt som boka handler om det. Samtidig så er det mye som skjer utover som ikke ville skjedd, hadde det ikke vært for den storylinen der da. Men den blir ganske wrapped up ganske fort. Og jeg tror det var også det som gjorde at jeg synes det var litt vanskelig å komme inn i historien med en gang, var fordi at jeg synes ting gikk så fort i førsten, og så på en måte ble det avsluttet, og så hadde jeg forventet at det skulle handle mye mer om det. Men i hvert fall, boka var veldig bra, veldig søt, veldig fin sånn jentebok. Og jeg kunne godt tenke meg å lese flere bøker av Jill Mansell, fordi at hvis bøkene hennes er som det her, så er den i hvert fall veldig bra. Så, ja, da skal jeg nok gjøre det, for å si det sånn. Jeg skal se om jeg finner flere bøker av etter hvert. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker bokvideoer. Legg igjen en kommentar hvis dere har lest denne boka her, og hva dere syns om den. Og så ses vi i morgen. Ha det!